Hei sann, jeg heter Jørgen Strand Larsen, og dette er Sander Berge. Vi har fått tilsendt noen spørsmål fra supporterklubben. Jeg tenker at jeg bare fyrer løs med en gang, ja. Hvordan er det å trene under Vincent Kompany, Sander? Nei, det er en veldig lærerik hverdag. Han har åpenbart hatt en enorm fotballkarriere. Han har vært kaptein under Pep Guardiola blant annet, så han kan jo det aller meste. Det må man jo bare si, og han er fantastisk å jobbe med hverdagen og se hvordan han ønsker å spille på. Han er veldig lidenskapelig og dedikert i det han gjør, så det skaper jo en stor drivkraft i lag og klubben generelt, og det er veldig takknemlig for å være en del av. Spennende. Du, Jørgen, hvordan er du på å lage mat? Er du glad i det? Og hva er det du egentlig spiser når du koser deg? Jeg kunne vært bedre, ja. Men jeg har bodd alene ganske lenge nå, så jeg har blitt ganske dreven på å lage mat. Ja. Prøver å gjøre det så ofte som mulig. Okay. Så er det en enkel utvei innimellom å være litt kjapp. Men jeg prøver å lage mye pasta. Ja. Jeg er glad i pasta. Ja. Italiensk ja. Mat går det mye, så det er vel det jeg gjør når jeg koser meg også, tror jeg. Ja. Så prøver jeg å lage en god pasta rett da. Ja. Du trodde det var et område for fiske? Nei, ja, det er jo det, men det er ikke de største fiskeelskerne. Nei, det er greit. Her har jeg fått et nytt spørsmål. Hvem er den vanskeligste spilleren du har spilt mot? Nei, altså Haaland har jo skåret 2 og 3 på meg hver gang, men skal du ta bort ifra han, så er det jo litt sånn. Det er vanskelig å si, men Toni Kroos har gitt meg juling da han var på Tyskland, og ja. Jeg har møtt han selv, og ja, det har vært krevende. Ja, han er god. Ja, han er god. Det er vanskelig å henge med. Ja, det. Men det kunne vært, det er mange om benet på den der, altså. Ja, det kan jeg tenke meg. Hvordan er det å spille med Iago Aspas? Ja, bortsett fra Erling og Martin, så er jo kanskje han den beste jeg har spilt med så langt i min karriere, så han er utrolig god. Han begynner å dra på årene nå, men du ser at han har spilt på et høyt nivå i så mange år, så jeg har lært mye av han, og kommer til å gjøre det året som kommer nå også, så det har vært en veldig kul opplevelse å få spille med han. Absolutt. Har du et tips til en gutt på 15 år som satser og drømmer om å bli en landslagsspiller? Ja, tipset mitt vil være å dyrke fotballgleden. Spill mest mulig. Oppsøk baner og alt mulig aktivitet som alt fra å se på fotball til å spille fotball med dine kompiser. Og sørg for å være der ute mye og glede over det, så vil man naturlig ta steg med å bruke mye tid med noe. Ellers er det alltid å på en måte lytte til folk som, når du er 15 år, har du åpenbart kommet på en form for et 11-lag, da. Ja. Og da får du jo coaching av trenere, og så for å være dedikert og jobbe langsiktig og gi 100% hver dag, så er alt mulig. Så rett og slett dedikasjon og kose seg også, ja, er en viktig balansegang. Absolutt. Ja. Glede ved det er viktig. Ja, det er bra. Og sist men ikke minst, hvordan var det å møte Cristiano Ronaldo? Nei, det er jo en kul opplevelse. Ja. Det var det. Det er ikke ofte jeg blir litt starstruck, ja. Men jeg kjente litt på det da. Ja. Og så fikk jeg vise meg frem og score et hat-trick da foran han, så jeg håpet... Han går av med nullkasser, ja, det burde være heller hvordan er å møte Jørgen Strand Larsen, deilig. Det er egentlig det. Nei, så jeg håpet at han skulle komme og spørre om å ta bilder med meg da, ja. Men det ble motsatt, det ble det. Ja, det ble det. Ja. Ja. Men sånn. Et kult minne. Ja, sånn er det bare. Absolutt. Det må med. Det må med. Og det så vi pryda av sosiale medier etterpå, det er fint. Sånn er det. Ja, den siste vil vi bare si takk for alle spørsmål, og husk å melde deg inn i supporterklubben, så håper vi at du heier på oss i høst.